Altså, den situasjonen vi var i da vi fikk vite det, det var en, hva skal jeg si, en påkjenning i hvert fall. På det tidspunktet så visste vi jo ikke hva det var. Og vi visste ikke hva det ville medføre. Og i hvilken grad det ville påvirke livet hans fremover. Og hvordan det ville påvirke livet hans fremover. Det var nok det tøffeste, synes jeg. På grunn av holdt på å si, litt sånn ekstra belastninger ved fødselen, så fikk han en blødning da. Og den var, viste seg å være ganske alvorlig. Og i løpet av den perioden vi var der etter fødselen, så tok vi en blodprøve, egentlig rett før utskrivning. Og så viste det seg at den blodprøven, den prøvetakningen, den stakk hull på et blodkar som da ikke stoppet. Og som følge av det så begynte nok sykehuspersonalet og vi å tenke at begynte å se litt sammenhenger da. Og så gjorde de noen flere tester og vi ble et døgn til, og så fikk vi diagnosen da dagen etter. I den første tiden etter at vi fikk diagnosen, så var det selvfølgelig viktig for oss å så raskt som mulig egentlig hente så mye informasjon vi klarte om hva dette innebar. Men så var vi i den heldige situasjonen egentlig at det sykehuset vi var på var veldig godt forberedt på, på sånne situasjoner og har veldig godt kompetansemiljø på det på Rikshospitalet. Og måten vi fikk beskjeden på var i veldig sånn med gode rammer da. Med veldig oppbacking av både leger og personell for senter for sjeldne diagnoser og en veldig tilstedeværelse av alle de ressursene for å besvare de spørsmålene vi hadde og for å gi oss mest mulig informasjon på raskest mulig. Og det er klart at det hjelper jo veldig i en sånn situasjon og på en måte bli beroliget for at dette er en diagnose som er sjelden, som ikke så mange har hørt om, men som veldig mange lever veldig bra med på grunn av måten behandlingen for denne diagnosen har utviklet seg gjennom årene. Hvis du har hemofili, så har du lavere eller ingen koagulering i blodet, i utgangspunktet. Og det gjør at hvis man først begynner å blø, så stanser det å blø mye tregere enn normalt. Eller det kan da nesten ikke stanse i det hele tatt. Og så har man jo forskjellige typer blødninger. De helt åpenbare er jo hvis man kutter seg, eller hvis man holdt på å si, får en eller annen ekstern eller blødning, en ytre blødning da. Men så er det jo sånn at man kan blø på innsiden også. Man kan slå seg og få et blåmerke. For de aller fleste så blir det et blåmerke, men for en som har hemofili så slutter ikke å blø like lett, og da blir det blåmerket en hevelse eller et hematom kanskje. Og det blør til blødningen stanses av at på en måte mottrykket blir større enn trykket av blødningen. Og det kan også gi blødninger som kanskje er mer uprovosert i ledd, såkalte spontane blødninger i større ledd. Og det vil påvirke, på en måte, det vil være smertefullt i leddene der og da. Og ubehandlet så vil det også påvirke leddets funksjon da, over tid. Hverdagen med hemofili, den skiller seg ikke så veldig mye fra hverdagen for de aller fleste, tror jeg. Men han får jo forebyggende behandling, og det gjør at han slipper på en måte, ja, slipper de skadene eller de negative virkningene da, av hemofilien som man ville hatt hvis man ikke fikk forebyggende. Og forebyggende behandling, det er såkalt faktor. Faktor er det elementet i blodet som ikke fungerer sånn som hos de aller fleste andre. Det innebærer da at vi stikker inn i en blodåre og injiserer faktor da. Og det er litt forskjellig for hver av de som har hemofili, men det gjør vi 3 ganger i uken, og det er andre som gjør det opp til hver dag. Så det er jo noe som
i starten griper ganske mye inn i hverdagen, og det tar litt tid å vende seg til det, men men det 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 blir jo på en måte en jeg vet ikke om jeg skal si rutine, men det i hvert fall noe vi har vent oss litt mer til da. Og så det jo slik at vi ønsker å informere alle som har ansvaret for han. Enten det foreldre og venner, eller om det barnehage, eller om det familie som passer på han, eller barnevakt, eller hva det måtte være, så det jo viktig at alle informert om hva slags behandling han skal ha hvis det skjer noe. Han nysgjerrig, han livlig og ganske aktiv. Så han en gutt som de fleste andre gutter. På 5,5 år. Man må kanskje, og det måtte vi også i starten, erfare litt hva det faktisk innebærer. Vi kom jo hjem med en liten gutt som var akkurat som alle andre gutter, men vi var jo ekstra oppmerksom når han slo seg litt. Og det var nok greit at vi var. Og det bør vi fortsatt være, eller det må vi jo fortsatt være. I barnehagen for eksempel, så tror jeg nok de var usikre de også på hvordan de skulle håndtere det, og de har hele tiden vært veldig opptatt av å i hvert fall observere hva som skjedde, så de kunne rapportere tilbake og følge det opp på riktig måte. Men det kan nok tenkes at de var usikre på hva det innebar, og så ser vi jo at de blir mer sikre etter hvert. De og vi og alle andre som er nær han og har ansvaret for han, blir kjent med på en måte hva det innebærer over tid da. Og den erfaringen egentlig at det ikke så stor forskjell. Og når han nå får behandling, så det ingen forskjell i praksis da. Jeg synes oppfølgingen fra helsevesenet har vært helt fantastisk. Vi tilknyttet et senter for sjeldne diagnoser. Hans diagnose faller på en måte inn under det som klassifiseres som en sjelden diagnose, og da får vi oppfølging deretter. Og det både et sted hvor vi får, altså det ser vi både ved at vi får informasjon, vi får tett oppfølging medisinsk, og vi får tilgang til et fellesskap av andre som i samme situasjon. Vi får behandling når det trengs, og vi får forebyggende behandling på jevnlig basis. Da. Så det opplever vi som veldig bra. Altså. Altså, vi har på mange måter vært heldige i den situasjonen vi synes jeg, fordi vi bor i et land hvor vi har tilgang på en del ressurser for dette her. Vi har god kompetanse. Vår familie bor i nærheten av et sykehus hvor dette fungerer fint, eller hvor vi på en måte har grei tilgang. Det fungerer også ganske greit å sette den forebyggende medisinen, men det klart at det varierende hvor stor belastning det og det å stikke et lite barn 1-3 og kanskje opp til 5-7 ganger i uken med sprøyter, det tror jeg de aller fleste kan tenke seg det ikke optimalt. Det en ting jeg håper, at man kan få en fremtid hvor det blir enklere. Tilgang til den type forebyggende behandling som vi har for alle i et enda bredere perspektiv på verdensbasis, det også en ting jeg håper, fordi det jo nettopp den forebyggende behandlingen som gjør at ting blir så normalt med behandling, altså med ekstra faktor i blodet i forkant av at det skjer noe. Så kan han gjøre stort sett det samme som alle andre. Men hvis vi ikke hadde fått den behandlingen, så hadde vi hatt da ville vi sannsynligvis sett på en situasjon med flere blødninger, med mye større sånn praktisk konsekvens da, av diagnosen. Bruk de ressursene som finnes
i bland de som har diagnosen fra før och I det medicinska miljö så bruk de resurser som finns I föreningen för blöder I Norge bruk de exemplen och historierna och erfaringarna från föräldrar och barn som lever I detta från dag till dag och bruk centret för sällsynta diagnoser till att få information och bistånd så fordi det det hjelper veldig godt å se på alle de gode eksemplene på hvor få begrensninger det finnes for de som har hemofili når de får den riktige behandlingen og når de får når de har på en måte riktig informasjon om hva det innebærer og de rundt dem også har det så så det ville være oppfordringen. Det, ja.